Voor verpest.
fyrir tja månu, vilja vi i Jesu navn byrja vi a syntja I void en gevan sejaman. Oh
Herren være vid tykkum. Og lät jag kunna bia. Allvalt vi god, vi takkat her, tog jeg tog i mikle nai og miskun tøyne, lær sån tøyn dødja fyrir synder okkara, og røsti han opp fra deg, okkon til evige rattus. Vi bia til at du vil vøyta tøyn fri og oppga til alt som stever månen Og god vi bia til at du vil høyleia anda tøynun, vil løya og styra okkon etter vilja tøynun, vervøyta okkon i sannare og livande trygg, og etter hetta løyve vet okkon opp til et evige løyve, fyrir einborna sontøyn Jesus Krist var han Herra, som vi tær liver og ræver, og i einløyga heilava andans, ein sanner god alter og æver atlar. Vi vilja røysast, og skulle vi gjøre fyrir at månen høyre hese høyla vi år, som standa skriva i Hebrearbrevnen kapittel 13. Minnes til veløyarar tikkara, som heva tala Guds år til tikkara, løyte at enda lyktene av evet hørra, og fylgje så trygt hørra etter. Jesus Kristus i jar og i det innsame og atlar æver. Lät i okkon i alidje av han, som herre iver deion og livande, jotta okkara kristne trygg. Vi det nokta djevelen og atlar gjerningar hans, og atlan ædbor hans. Vi tryggva av god feir hin alvalda, skapara himmels og gjerrar. Og av Jesus Krist, Guds einborna son var han Herra, som giten av heilavan anda, boren i heim av Marie Møy, funnslaver under Pontius Pilatus, krossfester deir og gjerraver, nyer fære til helgar. Tria deien stegen opp fra deion, færen til himmels, sitande vi høgre hånd Guds fægers hins alvalda, hene han kjemer at døma livande og deg. Og av høylegan anta, øyna høylega allmenna kyrkju, samfella tarra høylavo, fyrirgjeving syndana, opprøsn likamsins, og loiv alter og æver. Til
Nei, vere vi okkon, og frier fra gode færgevaron og Herranon Jesus Kristi. Færger vi bia at to leder til et livande år opp fyrir okkon, skapa ui okkon trygg og alida te som færger okkara, og av Jesus som frelsara okkara, og av heilegan anda som okkara. Amen. Vi skulle høyre et år at rett og hesa fyr fra Romaria brevnen og leva det så i Jesu navnet. Tøy at det skammest ikkje vi glede bådskapen, tøy at han Guds kraft til frelse, fyre kvant han som tror. Amen. Glede bådskaperen Guds kraft til frelse. Glede bådskaper, evangelium, en kunngjør at nå neka avvist avrika. Og hetta som avrikast skulde var Guds rattvise. At God rattviser og krever et fullkomment liv, og et heilagt liv. Og vi eknar med etla kraft, mekna vi ikkje at liva opp til hetta fullkomna krev om et fullkommet liv. Kraften kommer utanifra og omanifra. Johannes skriver såleis, men så mångon som tåg og imot i honom, taimon gav han mat til at vera Guds bød, taimon som tryggva av navn hansara. Öll hese som vi kunne lesa om i Hebreara brevnen, troar vittnene, de gjenke vi gode, utrygg om neka, de ikkje saue. Men ikkje varda tarra utne, arbeidsheme, edla gaudgerer som bjarga av taimon. Men tryggven som kvulti av Guds lyfte og fyrjottan, og løyve og sattmalanon vi god. Tøy det ein gledebå som vi teka i møte. At God helt sina fyrjottan, og hever sendt Jesus i heimen, og God hever sett han mitt okkara middelen, så at vi skulle suttja han. Og vi i det og i fyrjon høyra år hansara, vittnesboren fra læresvøgnen som vore vi honom av fyrste tøy. At teka i møte Jesus neka vi få møvelega til herafalt. At suttja han, og vi at suttja til, og Jesus hever avrika, og i okkara sted. Ta få vi fra gode, mått til å være hansara bøtten. Og ta i Paulus og i Romaria brevnen som vi løser fra, tåsar om glede bådskapen. Så det om Jesus som var menneska av Davids att, men veldelige prekvaver av vera soner Guds vi opprøsnene fra deion. Det jo en gledebå tog at Jesus sikra iver deianon. Ta i alt som myrskast ut fyrir manna attene av krossenon, fyrir læresvøgnenon som hadde sett sina vevn til Jesus. Så var det mitt og i ötlun hesun at Guds atlan var fullgjørt. Og jo vi at Jesus gav seg sjálvan opp fyrir okkon. Han som levde det fullkomna løyve, som elskar vi fullkomnon kærleika, han fyrirgav okkon, men måtte sjálfur rinda syndaskuld okkara. Han fer i deian, såleis at kvart han, sier Jesus, som lever og tror med, skal leva han så dør.
Sunnudagen andaist Mona, 90 år gammel. Og hon skammeist ikkje vi at fortelja ødlom at nu gledde hon seg at færa heim til Jesus. Og såleis som Mona vær, smattest hon heller ikkje vi at sia vi tikkun ødl, I elsker tikkun. Hon takkar fyrir alt og sier som hon så ofta sier, til fyrir nok at genka, og resten av leta vid til vår Herre. Mona var født i Svørge, var døtter Elle og Gjøsta, og vaks opp sammen med syskenen Lars, Mads og Ulf. Som ung kom hon til Førja og giftest vi Eula, som hon hei møtt av nordiska folkehøgskolen og Kung Elv. De finke 5 bøtten, Eula Jakob, Margarete, Lars Gunnar, Liss og Hemming. Mona og Eule bo av skifte i Saxon, flyttet så til Svørges, her de var inntil de flyttet heimater og i Kjehaltrus. Ta kom de til Stremnesar og bygva nøgre år, medan bøttene vokste opp. Eule var skjaumaver, og Mona passet i heime, vi ætlen tog som her tilhørte. Og i 1923 flyttet de til Saxonar til banda Løyve av Kvudjarhamre. Måne domte vel av foast vi alt av gærenon. Dyr, fjøtlene, hodgingen, og til at folk kom godt. Horen av Kvudjarhamre var alltid åpen, og alt var velkommen. Flere arbeidde Mona som heimahjelp, begge i Førjen og i Svørge. Og da hun eldest, flyttet hun inn til Lars Gunnar ved Svarstad, og her var det øysene nekvar gauar og honalige løter. Nekv gau prat, drekkamonnar og gauer later. Mona var ruika vi Achan ommebøtnen som hon elskar, og øysene sier det. Mengan var hon ute og spalte i kæva sammen vittheimon, etla sammen vittheimon og i innespillet. Og øysene var en ruika vi 31 lengt om i bøttenen, og var alltid luka gled om å få mynter av tikkun, etla kunde være sammen vittheimon til føyngardier og imisk høve. Løyve tja Mona var ikkje bæra latt. Hun miste 2 av bøttene, Eula Jakob og Liss, og hetta tok henne fast. Men hun var sterk i trunne, og det hjalp i henne og i sorgsene. Søgnaste årene hever Mona bo av mørkene, og her domte henne vel av vera. Hon følte seg trygga her, og alle begge bofolk og starvsfolk var gau i henne. Mona var en sera gau mamma, vermamma, omma og lengomma. Hon spurte alltid hvordan heva tid til, og var ahova og i øtlån hinnom. Alltid var hon vid det gaua årenon. Hon var hjelpsom, arbeidsom, og hei et latt linte. Hon sette angande seg sjálva fyrst, og sier alltid vi sønne i elskete. Og så vil jeg enda vi hennara motto, som svenskon. Lær deg livets stora gata, elska, glömma och forlåta. Vi hesson åren vilja vi løsa fri iver minne og Mona. Frier vere vitt her. Amen. Så gjerne
synger vid salmena svenskun, blott en dag. Lät jokken ut bia. Miskun same fægir, takk fyrir løyve til gavst okkum vi glede og sorg. Takk at vi med at trykva at alle luter samvirska til gaua tja taumon som elskar til. Halt okkun nu i sorg okkara fast tja ter. Amen okkun at du i deg av og opprøst sonartuns hever tidje atla nei okkara at til. Endur nutja okkun og i livande vøv. Vi tja okkun vi heilaja andatøynum, så vidt med kjenna krafterna og i opprøst hansara, og felaskapen vi han og i løyngun hansara,
få nage til å liva i nødjon levnage, og såleis vinna fram til upprøst torra sele, og hina evige gledina kjater, fyri einbarna sontun Jesus Krist var han Herra, som vi tær liver og ræver, og i einløyga heilava andans, ein sannur god alter og ever atlar. Vegna familjerna vil jeg takka til kun öllum som kommer at fylgja måne og fyrir sunda samtjenestene. Og en særlig takk vil øysene båren tikkun av mørkene fyrir så gaua omsorgan hos i arve. Som fleste kunnet bøten tja måne kommet utanlands til Gjærafyrna, hos heva fylgje vaksine og etter boven fra helsemyndeløykene andre grunn til at øktast smitte. Områdende at vi halda frastøve så vel til gjørlig og røntfører. Vi verer og i misjonshusen her øtler hjertelig velkommen, og tar vi nå færre her i urkirkene, vi færre nian til Saksonar, her måned vi grevlagt, og vilja vi bjøva folk, eller høyda av folk, om at færre i bussen nian til Saksonar. De jo ikke færre til Saksonar, kunne og velkomne færre og i misjonshuset på en av veien. Vi synger nå til søgnast, medan vi røyser oss, Jesus til vår salergang.